Hva det første du tenker på når du hører ordet vann? Kan du klare å fange det i et bilde? Vann finnes overalt, fra de minste cellene i kroppen vår til de enorme havene. Dyr, mennesker og planter er helt avhengige av vann. Vi drikker vann, bader i det og lager mat med det. Tenk hvor mange ganger du bruker vann hver dag.